Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi kan finne ut arealet avgrenset av to funksjoner. Vi skal først gjøre det med GeoGebra, og så skal vi se på hvordan vi kan gjøre det manuelt med bestemte integraler litt senere. Vi tenker oss at vi har to funksjoner. Den ene, f av x, den er minus x opphøyd i a-en pluss 3x pluss 2. Der ser vi har en parabel med et toppunkt her, og så lager vi oss en ny funksjon, g av x, og den er ganske lik x i a-en minus 3x pluss 3. Det som er interessant her, det er det området som er avgrenset da, altså under f av x og over g av x, og det er det vi ønsker å finne arealet av. Og det vi kan gjøre da, det er å velge et av hjelpemidlene i GeoGebra, skjæring mellom to objekter. Klikke på den, og velge først den ene funksjonen, og så den andre funksjonen. Og da ser vi får to punkter her, og disse x-verdiene, 0,18 og 2,82, det forteller oss da om skjæringspunktet mellom disse to funksjonene, og det er litt viktig, fordi dette er nemlig grensene våre. Det vi nå kan gjøre, det er å bruke kommandoen integral, og da velger vi den integral mellom kommandoen, hvor parametrene er to funksjonsnavn, og et start og et sluttpunkt, altså grensene. Og funksjonen vi skal starte med er f, og den andre er g. Startpunktet, her må vi taste inn koordinatene manuelt. Vi kan ikke skrive inn punkt A og punkt B. Men startverdien er 0,18. Og den siste grensa, den er 2,82. Og da ser vi at vi får skravert et område her. Og programmet regner da ut arealet avgrenset av disse to funksjonene. Man må også være obs på her at hvis noen av funksjonene er for eksempel under x-aksen, eller at de går litt opp og ned rundt hverandre, så må vi ta og dele opp i mindre bestemte integraler. Når vi nå skal gjøre dette manuelt, så må vi dele opp problemet i noen småproblemer, og det vi gjør, det er også å se på arealet under f av x, den ene funksjonen, og det er jo denne øverste her sånn, og da har vi jo teknikker da for å finne ut arealet avgrenset av funksjonen og x-aksen, og det er da det skraverte området vi ser her. Tilsvarende så har vi jo, kan vi bruke samme teknikken for å finne arealet mellom den andre funksjonen, g av x, og x-aksen. Og da ser vi her at forskjellen på disse to her, altså hvis vi tar arealet av f av x og trekker fra arealet under g av x, da får vi nettopp dette arealet som er avgrenset av funksjonene. Så arealet her sånn, det er jo arealet igjen under fx da, a, f av x, så har vi da a, g av x her sånn. Så det er jo forskjellen på disse to, minus g av x. Og hver av disse kan vi jo ganske enkelt finne, så totalarealet vi har her sånn, det er jo det bestemte integralet med grensene a og b til f av x dx minus det bestemte integralet med de samme grensene til g av x dx. Det man skal være litt obs på her er at de samme fallgruvene gjelder, for eksempel hvis deler av arealet her er på det under x-aksen, eller hvis disse to funksjonene krysser hverandre flere ganger, så må vi dele opp i flere små
deloppgaver da, hvor vi regner ut hvert delareal for seg selv. Men arealet avgrenset av to funksjoner, da ser vi egentlig bare på differansen mellom arealet under hver av dem.